vite hvordan de skal kunne avsløre løgn og sannhet. Fordi at det en sånn tilværelse som veldig skremmende, fordi at veldig mange de leser ikke ordet selv. De lar andre lese det for seg. Og de første kristne, de gjorde det så at de hørte det som ble forkynt. Og så gikk de hjem, og så samtalte de om det var sånn utifra skriftene. Og når de fant ut at det var sånn, at de tok ansvar for hva de hørte, og hva de gjorde med det de hørte. Og det var det som skapte frukt. Ikke bare sitte og høre en preken eller skremselspropaganda av et eller annet slag. Det vil alltid, det har alltid vært vranglærere der ute. Det har alltid vært det. Det har alltid vært folk som har gått på kontroverser av ting man ikke har hørt før. Det har alltid vært mennesker som har sagt nye ting da Luther kom. Og begynte å oversette Bibelen og begynte å fortelle hva som sto der. Og snakke om dette med at du ble frelst ved troen alene. Rettferdiggjort ved troen alene. Så mente du at han var en kjetter. Han ble kastet i fengsel. Han måtte lide for det. Men i dag er det en naturlig sannhet. Det har alltid vært mennesker som har vært på tvers av, og vi forstår bare stykkevis og delt, da. Så det sånn, jeg tenker det at når man tar imot ordet, og det blir studert, det blir forvaltet, det blir tatt vare på, og det blir gitt videre, så tror jeg det noe ikke bare forkynnere skal gjøre, men jeg tror det noe hver enkelt kristen skal gjøre. Rett og slett. Og det er sånn som vi var i Ballangen nå sist, så samtaleemnene. Det var det som var blitt undervist. Det var det som var samtaleemnet under frokosten og under kaffekoppen og alt det her. Ikke liksom, jeg har jo hørt om tante ditt og datt eller noe sånt. Det var liksom, hva sa ordet? Er det sånn? Stemmer dette her? Det, åh, så spennende. Og så litt fram med ditt og datt av bibler. Og, ja, men hvis det er sånn, så ja. Og det der med at man faktisk tar imot ordet med glede, er utrolig viktig. Det var en lang greie, fordi at altså det hjertet er fullt av, og jeg som akkurat nå sa, hjertet mitt blør litt, fordi at det er så få åndelige mødre og fedre, som er villige til å gi videre, og til å disippelgjøre, og til å veilede de nye. Vi som har gått med Gud, altså, vi kan jo det beste av det her å klare å skille, men hva med de som kommer etter? Vi må kunne bli gode disippelgjørere og veilede de som kommer etter. Det er mye som sånn, er det noe så farlig? Er det noe så farlig? Altså, hvorfor bruker den her? Altså, jeg vet ikke hvor mye du er involvert i forhold til hva som er, hva som foregår på TV, og så videre. Men du har veldig mye usunne programmer for ungdommer som har vært der sånn. Og det er ganske, altså, og jeg har hørt jo, jeg må bare ta akkurat den der, fordi jeg kjenner det griper meg, fordi det er veldig mye sånn at altså, ungdommene blir undervist om veldig mye at alt er lov. Bare gjør akkurat hva du vil. Alt er lov. Det er ikke noen regler. Bare liksom, ha så mange kjærester du vil. Altså, alt og alt det innebærer. Og så kommer nye statistikker nå som sier anmeldelsene av voldtekter blant ungdommer har økt fra 20 til 170. Hva er det menneskene, vi må jo være gode veiledere og vise rett vei. Vi må bli synlige som kristne og forkynne Guds godhet og Guds kjærlighet og Guds omsorg og Guds renhet og Guds enorme høyere vei da, for å leve et liv. Altså vi har et ansvar. Så, da fikk jeg denne. Jeg er fortsatt tenåringsmamma. Vår yngste, hun blir 19 nå, så, og har nå da troppet opp hjemme med knallrosa hår. Så det er hennes uttrykk, og det er sånn, ok, hvor ble da min søte, snille bibeldame? Nå har vi reist på bibelskole og farvet håret blått. Først, og nå er det rosa. Og tenker, ja, det er en måte å slå ut håret på det, det er ikke det verste jeg har sett. Det er litt kortere hår å slå ut da, for hun har både klippte og farvet i rosa. For det er ikke håret det kommer an på. Nei. Det er jo hjertet. Sant? Så hvis det ikke er mer rebell enn det der, så er det veldig greit. Hun her er med å ha søndagsskolen faktisk i en annen menighet i dag, så jeg tror det går bra. Ok, hvis du har med Bibelen, så skal vi kikke litt rundt i dag.
Jesus, takk for at du allerede var her lenge før vi kom. Og takk at du er... Du er like mye Herre, uansett om vi gjør deg så Herre eller ikke. Så er det du som er Herre. Så må du råde. Må du gi oss det vi trenger i formiddag. Må du la din ånd komme med åpenbaring. Sånn at vi kan gripe sannheten om hvem vi er og hvem du er. Amen. Jeg har lyst til å ta deg med til Efeserne 6. Efeserbrevet, kapittel 6. Veldig kjente ord, egentlig for deg som har lest litt Bibel, så handler det om Guds fulle rustning. Og når dette ble skrevet, så var det utifra Paulus' erfaringer. Og han hadde nøye erfaring med hvordan det var og hvordan en rustning så ut. Og han bruker bildet på en romersk rustning på den tida der, og han selv, han hadde jo mange ganger sittet i lenker. Og de beste og de sterkeste og de største prekene han hadde, det var hvor han satt lenka med halslenke inntil veggen, og ikke hadde fått mat i det mørkeste innerste hølet, hadde blitt banka og slått, og dømt til døden, hoppet flere ganger. Blitt pina, blitt torturert, og ut fra fengselet så kommer de sterkeste brevene vi vet om. Jeg tror ikke min bekjennelse hadde vært alt makt jeg i hans som gjør meg sterk. Jeg tror det hadde vært, mamma, kom og redd meg for en så han skriver med en erfaring som så utrolig sterk, så vi skal bare lese sammen. Så vet jeg det forskjellige oversettelser. Vi skal lese Efeserne kapittel 6 og ifra vers 10. For øvrig, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Ta på dere Guds fulle rustning, så dere kan holde stand mot djevelens listige angrep. For vi har ikke kamp imot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag, og bli stående etter å ha overvunnet alt. Stå da ombundet med sannhetens belte om livet, og vær iført rettferdighetens brynje. Ha som sko på føttene den beredskap som fredens evangelium gir. Grip fremfor alt troens skjold, som dere kan slukke alle den onde brennende piler med. Ta frelsens hjelm og åndens sverd, som er Guds ord. Be til enhver tid i ånden med all bønn og påkallelse. Vær årvåkne i dette, med all utholdenhet i bønn for alle de hellige. Jeg stopper der. Det som greit meg i det her, det er jo mye her, for det første verset jeg leste i vers 10, så står det «Bli sterk i Herren og i hans veldige kraft». Det betyr «Du skal ikke dra deg etter håret». Det er ikke din jobb å opprettholde styrken. Din jobb er å ta til deg den kraften som han har, i hans veldige kraft. Ikke i din, ikke i min, men i hans veldige kraft. Det er liksom, der ligger det her å få styrken. Så det er viktig at dette, for jeg har hørt mye undervisning om dette her, at din jobb er at du må kle på deg. Så jeg har kle på deg. Du må liksom opp av morgenen, og på med hjelmen, på med alt dette her, og også hvis du har fått et angrepp, nei, da har du ikke kledd på deg skikkelig. Og så får du liksom, ja, det er noe gærent med deg, fordi at du har sikkert ikke tatt på deg dette her, og så videre. Men det er faktisk Gud som ikler deg disse tingene, står det, ikler dere Kristus, ikler dere han, og vi skal kikke litt på de tingene her. Dette er ikke noe vi, altså alt er gitt oss. Vi må ta det imot og ta det i bruk. Dette er ikke noe som vi skal streve og kave, og at ja, altså, nå glemte du å ta på deg skoene, er ikke noe rart det du har problemer, eller?
årsaken til at du sliter. Altså, vi har så mye, vi ønsker å forklare alt, men vi forstår ikke alt. Og det ikke gitt oss å forstå alle ting. Det skal gis oss å ha åpenbaring underveis. Men det som jeg var, som jeg på en måte har drivet tyggelig på her, for jeg tyggelig dagesvis på sånne ting, og det vers 16. Hos meg står det, gri fremfor alt. Fremfor alt? Fremfor alt hva da? Fremfor absolutt alt. Fremfor, altså dette viktig, dette som Paulus sier her, grip, altså ta tak i, ikke bare rør ved eller se på, men grip tak. Og det fremfor alt, og det som viktig, han sier, det troens skjold. Og hensikten med det, som dere kan slokke alle den ondes brennende piler med. Og jeg gikk og tygde på det her og tenkte, jeg satt her forrige uke og surret med et eller annet. Jeg pleier stort sett å surre med Bibelen, da. Det jo det jeg holder på med. Opp og ned og frem og tilbake og sitter og tenker, og så smaker jeg på ordene, og så tenker jeg, hvilket ord det her, og hva betyr det her, og hvorfor er det ordet satt inn der, og så videre. Så tenker jeg, kan det være? Kan det være? Kan det være? Er det noe mer her? Fordi jeg kjente på en måte hvordan den hellige ånd minnet meg på disse tingene. Og så tenkte jeg, liksom, troens skjold, hva et skjold? Et skjold, det løfter du for å beskytte deg, ikke sant? Et skjold et vern. Og det ikke liksom, ja, jeg skal bare beskytte skoene mine. Nei, et skjold, troens skjold et skjold. Det et skjold som verner deg, som skal holde deg beskyttet, sånn at uansett hvilken pil som kommer imot deg, så kan du løfte dette skjoldet over deg selv, over noen andre, over din familie, over din situasjon, så kan du løfte troens skjold. Og hva det? Og da begynner jeg å tenke, hva det? Og da begynner jeg å grave, og jeg jo en som graver. Og når jeg begynte å grave da, i henvisningene på det her, og oversettelsene på det her, så jeg at troens skjold og henvisningene på det, da må vi gå til salme 91. Veldig ofte så disse tingene, de sitert så ofte, at vi tenker, ja, det her har jeg hørt før, og så glemmer vi å se hva det egentlig står. Hva troens skjold som vi kan få lov å løfte? Jeg kan se at man bare pinner fra med Bibelen selv, vet du det? Salme 91. Jeg har lyst til å lese hele. Jeg håper noe mot det. Salme 91. Den som sitter i den høyestes ly. Ikke det et skjold? Ikke det noe som verner deg? Den som bor i den allmektiges skygge. Han sier til Herren, min tilflukt og min borg, min Gud, som jeg setter min lit til. For han frir deg fra fuglefangerens snare og fra ødeleggende pest. Og med sine vingefjær dekker han deg. Og under hans vinger finner du ly. Hans trofasthet skjold og vern. At du skal ikke frykte for nattens redsler, for pil som flyr om dagen, for pest som går fram med mørket, og for sot som ødelegger ved middagstid. Om 1000 faller ved din side, og 10.000 ved din høyre hånd, til deg skal det ikke nå. Du skal bare se dem med dine øyne, og se hvordan de ugudelige får skille. For du, Herre, min tilflukt. Den høyeste har du gjort til din bolig. Intet ondt skal ramme deg, og ingen plage skal komme nær ditt telt. For han skal gi sine engler befaling om deg, at de skal bevare deg på alle dine veier, og de skal bære deg på hendene, så du ikke skal støte din fot på noen stein, og på løve og hoggorm skal du trå. Og du skal tråkke ned unge løver og slanger, for han henger fast med meg, og jeg vil redde ham. Jeg vil sette ham trygt på et høyt sted, for han kjenner mitt navn.
Han skal påkalle meg, og jeg vil svare ham. Jeg med ham i nøden, jeg vil fri ham ut og ære ham. Med et langt liv vil jeg mette ham, og la ham skue min frelse. Tilbake til vers 4. Med sine vingefjær dekker han deg, og under hans vinger finner du ly. Hans trofasthet er skjold og vern. Hva er det du skal løfte når du tar på deg rustningen? Du skal løfte dette. Hvem er Gud for deg? Hvem er Jesus? Hvem er han? Hva er hans natur, hans kvaliteter? Hvem er det du tror på? Du skal ikke tro på din egen tro. Du skal tro på han som er ditt skjold og ditt vern. Han som dekker deg med sine vingefjær. Han som holder deg oppe. Han som er din skaper. Det er det skjoldet. Det er sånn som David har sagt. Jeg kommer imot deg. Ikke mitt eget navn. Nei, jeg kommer imot deg med Herren Allherrs Guds navn. Jeg kommer imot deg. Guds navn, i Jesu navn. I hvilket navn er vi får lov å komme? I Jesu navn. Og da er vi dekket under hans navn. Så det er i den her med at disse dybdene i dette, vi løfter ikke bare opp en sånn der pappskjold som vi lagde på barneskolen. Nei, vi løfter det under hans dekke. Under hans vern. Og hvis du var her sist som jeg talte her sånn, så talte jeg om bønnesjalet, talitten. Dette bønnesjalet som jødene bruker, som de dekker det egentlig over seg når de bruker det. Det representerer Guds nærvær. Og alle disse prosessene som er i det jødiske, det er at alt blir gjort under dette nærværet av hans hellighet og hans renhet. Alt som Gud representerer er på en måte plassert i det at du er under hans vern. Og på dette bønnesjalet da, det er jo da fire hjørner og så videre, og på hjørnet, nå har jo ikke jeg det, for dette ga jeg bort. Jeg ga bort sjalet mitt. Jeg henter på en nyttighet. Men på hjørnet da, dette her stemmer jo ikke det helt annet, men på hjørnet av et sånt bønnesjal, alle fire hjørnene, de har et hjørne som er som det står en skrift på. Og i dette hjørnet så henger det da en minnedusk, altså det kalles for en sitt, og som representerer, jeg har jo undervist om det her, så jeg skal ikke ta den biten nå, men det representerer da Guds navn og Guds måte å være på, og ordet, og så videre. Men det hjørnet her, det kalles for en kamass. Og om du går i grunnteksten på det jeg nettopp leste, med sine vingefjær dekker han deg, og under hans vinger finner du ly i ham. Hans trofasthet er skjold og vern. Der hvor det er nevnt vinger, det er det samme ordet, kamaf. Akkurat det samme ordet som er på grunnteksten i det hebraiske. Og det er liksom, hvis man er interessert, så er det, jeg studerer noe som heter Strong's Concordance. Det har du grunntekst hver eneste ord, hvor du kan gå inn og se betydningene. Og når du ser betydningen her, så er det under hans dekke, under hans nærvær, der finner jeg ly. Ja. Under ham. Det er sånn at hvis jeg tenker dette sjalet her, det dekker meg. Det dekker meg foran, det dekker meg bak. Det dekker alt, og hvis det på en måte representerer Guds nærvær, så er jeg beskyttet hjertet mitt. Jeg er beskyttet alle indre deler. Jeg er beskyttet i forhold til angrep bakfra. Jeg er beskyttet over skulderparti. Uansett, så når jeg kommer, så bærer jeg hans nærvær for å bruke et sånt. Og når du kommer inn et sted, og når du da har løftet troens skjold, så betyr det at du, jeg er under hans. Jeg dekker meg under. Jeg er her. Jeg er skjult i Kristus, i Gud. Du er gjemt. Og det er det er å være i ditt lønnkammer. Det er å gå inn der, og det er når du er under hans dekke, da løfter du troens skjold, og uansett hva som kommer imot deg, så er det sånn, nei, jeg er skjult i Kristus i Gud, du får snakke med Jesus om dette, for dette klarer ikke jeg. Ja, hvorfor er det sånn? Hvorfor er du ikke du et Guds barn? Du skulle ikke ha hatt det, du skulle ikke vært sånn, du skulle ikke vært ditt og datte. Det får du ta med Jesus. Jeg forstår ikke alt, jeg har ikke svar på alt, men jeg lar han dekke meg. Men det er å løfte troens skjold. Det er å slåss. Det er å gå inn i ditt lønnkammer. Og din far som ser i det skjulte, han skal lønne.
att en rabbi som undervisade om det, han sa att det att gå in i detta närvaro, in i talitten eller in i detta bönesalen, det är ditt war room. Det är kanske det är flera av er som kanske har sett den filmen här, den som heter War Room. Har du hört om den? Det som inte har hört om, men det är en otroligt stark film som jag anbefaler verkligen att se. Det är en dame som slåss för mannen sin och för barnet sitt och för att rätt ut och vinna tillbaka. Och så har levt sån halvvägs och delvis med sån Gud på baklomma, och de har liksom inte haft Jesus i centrum i familjen, och så gör det, så blir det så att hun till slut inreder ett helt rum till ett bönnekammer, och hon har bönnene sina och hun har allt det här, och hvor hun rett og slett bare går avsides. Och jag vet att det är många som har lagat bönnerom efter det, för att de føler att de føler behov för att gå till sides, ja, och det är så otroligt starkt. Men du kan inte ha med dig bönnerommet ditt alltid ute på gata. Men du är under hans vinger, du är under hans närvaro, du är under hans täcke hela tiden. Det är det som är ditt war room. Du kan inreda ett sånt rum så pent som du bara vill. Du kan ha alla slags fristäder och ditten och datten. Hvis ikke du inviterar Guds närvaro där inne och täcker dig in under hans närvaro och har fokus på han där inne, så virker ikke noe av dette i det hele tatt. For det er han vi løfter. Det er alltid han vi løfter. Vi kan gå og skryte at vi har bønnerom, ja. Men det å være under hans lingefjær, under hans dekke. Skal vi se, jeg må bare se. Salmer 91, så jeg kan si det som står i Salmer 91 på den engelske utgangen, så står det at han er et, at Gud er et sånn wrap-around shield. Har du, vet du, kan dere like sånn der wrap? Som er når man putter grønnsaker inn i, og så bare putter man masse lumper rundt, og det er en wrap. Ikke sant? Det er sånn, man pakker, man er helt innpakket, man pakker inn alt sammen. Dette her er jo, dette får man kjøpt på bensinstasjoner og overalt, og det er liksom skikkelig, og det er en av mine favoritter. Men når jeg ser at Gud pakker meg inn på den måten der, han er mitt sånn wraparound shield, altså han er mitt skjold, han har pakket meg totalt inn i seg selv. Hvordan skal djevelen kunne få tak i meg? Og jeg er så plaget. Ja, det går ikke, det skjønner du. For han må gjennom dette nærværet, han må gjennom dette skjoldet. Og ofte så står vi liksom, ja, noen må be for meg. Åh, uff, for meg, jeg kjenner liksom at jeg er bare så. Og så sier han i Efeserne 6, så sier han at det, kle på deg. Ikle deg Kristus, ikle deg skjoldet, ikle deg han, ikle deg Gud, ikle deg Kristus. Jeg skal bare se om jeg har notert meg riktig, for jeg husker jo aldri hvor ting står han. Men jeg først vil se, jeg må bare jeg tror, jeg skal bare dobbeltsjekke, hvis du bare venter litt i trang, skal jeg bare dobbeltsjekke, for jeg har ikke, skal vi se, jeg tror jeg skal til salme 17. Eller salme 17, eller om det er 9 og 17. Jo, det er salme 17. Og vers 8. Det er et sted vi alle kan gå til, uansett hvor vi er.
Uansett hvilken situasjon du er i, så kan du trekke deg tilbake inn i ditt lønnkammer. Hvor du kan si, Herre, dekk meg. Dekk meg, dekk meg, dekk meg. Og han gjør det. Så det er hans kamp. Han beskytter. Det er han som er skjoldet. Han legger seg over menneskeheten med hele sitt vesen. Han legger seg over deg. Og hver pil som treffes, treffer han. Det er det han gjør fordi han elsker. Og vi må gi han lov til det. Ikke si at skal jeg fikse selv, jeg klarer dette selv. Jeg skal bare liksom klikke litt i bønnen her, og skal vi bare kjøre på og ta litt sånn ratatatatunger, og vi skal liksom bare kjøre hver en tøy. Det er ikke det vi har. Han sier, kom inn i min hvile. Kom til meg, alle dere som strever og har tunge byrder og bærer. Og jeg vil gi dere enda mer byrder og enda mer. Nei. Videre bønnelister så langes som et vondt år som dere må pugge. Nei. Altså, jeg kommer inn og tar mitt åk på det. Yeah. Mitt åk er gammelig. Min bilde er lett. Han går i forbønn for oss. Han sitter ved Faderens høyre hånd. Han er i evig forbønn for oss. Til enhver tid har vi lov til å si, Herre, dekk meg. Dekk meg, dekk meg. Når de onde kommer, ikke sant, med piler og bare sier at du duger ikke, du er ikke bra nok, du er ikke god nok. Hvorfor gjorde du det på den måten? Hvorfor er det sånn? Og kampen, den står her. Det er ikke mennesker vi har kamp imot. Men når sinnet blir bombardert av alt som ikke går, alt som ikke nytter, alle disse forskjellige tingene. Når vi hører så mye greier utifra alt det, vi er jo ikke så beskyttet lenger. Vi har jo media inne i stua hele tiden. Har vi konstant dette inn. Hvordan skal vi beskytte oss? Gå inn i ditt lønnkammer. Gå inn i ditt lønnkammer. Beskytt sinnet ditt. Hvis jeg er enkelte steder hvor jeg kommer, og jeg har ikke noe mot det sånn egentlig, men det er enkelte steder hvor jeg kommer, så står denne TV-en på full guffe hele dagen på nyhetskanalen, og spyr ut i hele huset, ufred. Jeg har ikke noe mot å se på nyheter. Men massiv time etter time etter time, så står det, uff, alle masse negative nyheter, sladder, ting og tang. Hva fyller du huset ditt med? Fyller du det med fred? Fyller du det med, hva putter du inn der? Det er helt i orden å se på nyheter og se en god film eller en dokumentar, er ikke det jeg sier. Men litt sånn, hva fyller du hjemmet ditt med? Hva fyller du hjertet ditt med? Hva fyller du sinnet ditt med? Og det hjertet er fullt av. Det er en munn over med. Og da kan du lure litt når du snakker med noen mennesker. Hva er det du fyller deg med? Når du hører noen ganger dette som jeg snakket om først, det er bare kritisk, det er galler, rett og slett som kommer ifra et eller annet sted som ikke er bra. Det er ikke det som kommer inn i munnen som gjør deg urein, det er det som går ut. Og når man baksnakker og klandrer og kritiserer andre mennesker over fri mikrofon eller inne i lønnkammeret. For du bærer med deg lønnkammeret hele tiden. Du tror du er alene, men du er ikke det. For han er med deg, han skal aldri slippe deg, han skal aldri forlate deg. Det betyr han er alltid der. Så om du så prøver å gjemme deg innerst inne i kottet et eller annet sted og sitter og visker noe negativt om noen, så er han der. Han hører. Hvordan bærer vi nærværet? Hvordan bærer vi skjoldet? Og så når man går gjennom kriser av forskjellige ting, så er det sånn, hvor fort vi glemmer. Jeg husker vi hadde en, jeg skrev faktisk en sånn greie om det, for jeg tenkte, Sofie, så fort du glemmer. Så fort du glemmer, liksom. For Vi er jo besteforeldre, og vi har vært uheldige med det at vi har et par barnebarn som vi har mistet, som vi har i himmelen. Og når vi mistet nummer to, så glemte jeg liksom, det var mer sånn der, Gud, hvor er du nå? Nei, hva er dette for noe? Plutselig så glemte jeg det liksom, ja, vi vandrer i tro og tillit. Jeg glemte alle bekjennelser, jeg glemte alt som var riktig etter skriften, jeg glemte alle. Det var bare et mormorhjerte som bare
tåler det også. Han tåler det også. Han sier at ja, kom og sett deg her. Fortell hvordan du har det. Fortell, gi det til meg. Kom og legg det ned her ved korset. Gi det til meg. Fortell nøyaktig hva som var, hvordan du har det. Bruk de ordene du trenger å bruke. Få tømt det ut. Uansett hvilket håp, hvilken byrde du bærer på. Få det ut hos meg. Så tok hun meg bare i armene etterpå, etter at jeg hadde fått gråte meg ferdig. Og så løftet jeg meg bare opp, og så erkjente jeg. Og hvor fort det faller, så fred. Når ting er vanskelig, det er lett å prise Gud når alt er bra. Men hva da om det ikke er bra? Men hans skjold og hans banner over oss er allikevel der. Hans banner over oss er kjærlighet, står det. Hans skjold og hans vern er at han dekker oss. Matteus evangelium. Den er utrolig fin, den der stedet. Den skal jeg lytte og lukke flere ganger. Og Matteus, skal vi se, Matteus. Kapittel 23. Hos meg så står overskriften Jesus sørger over Jerusalem. Matteus 23 fra vers 37. Jerusalem, Jerusalem, du som slår ihjel profetene og steiner dem som er sendt til deg. Hvor ofte jeg ville samle dine barn som en høne samler kyllingene sine under vingene. Men dere vil ikke. Jeg tror, jeg vet ikke om jeg hadde orket å se ansiktet til Jesus når han sa det her. Når han sa at jeg kom, altså de kom, han kom til sin egen, og de tok ikke imot ham. Og ja, dette er Jerusalem, men jeg tror han kommer til hver enkelt troende, hver enkelt ikke-troende. Og jeg tror han kommer til de som vakler, han kommer til alle og sier at jeg vil så gjerne. Jeg lengter så etter å være skjoldet ditt, å være vernet ditt, å være den som tar kampen for deg, å være den som dekker deg når de kommer og hamrer på deg, så tar de min rygg og ikke din. Jeg vil være den som dekker deg. Jeg tok fiskeslaget hele min rygg. For hver eneste sykdom, hver eneste diagnose, hver eneste ting, jeg tok all forbannelse, jeg tok alt sammen, jeg vil så gjerne bare legge meg over deg og dekke deg, og bare få deg under mitt nærvær, inn i mitt nærvær, og at du skal få være der og kjenne at jeg elsker deg. Mitt banner over deg er kjærlighet, ikke fordømmelse, ikke for det at du burde ha sittet og tatt, det er ikke skal, ikke må, ikke tar, ikke rør, ikke, det er bare, jeg elsker deg. Fordi jeg elsker deg. Fordi jeg elsker deg. Er jeg ikke nok for deg? Han ønsker å være nok. Og jeg kjenner det at innimellom så prøver jeg å rømme. Men hvor skal jeg rømme ifra hans nærvær da? Hvor skal man altså? Det står det at hvis du prøver så er det helt umulig. Uansett hvor du rømmer deg nesten så er han etter deg. Og det står bare godhet og miskunnhet skal etterjage deg. Aldri i livs dager. Du slipper ikke unna hans kjærlighet og hans omsorg. Det er hans godhet som driver til omvendelse. Han ønsker bare å verne deg. Så vår jobb er å ta opp dette og si ok. Jeg løfter troens skjold. Jeg løfter hans banner over meg. Det er kjærlighet. Ja, men du har gjort så mye gærent, Solfred. Ja, ja. Men hans banner over meg, det er kjærlighet. Ja, finnes ikke noe fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Ja, men jeg får det ikke til. Ja, men hans banner over meg er kjærlighet. Hans banner over deg er kjærlighet. Ja, men jeg vet ikke om det ordet finnes i himmelen. Ordet
drømmen. Jeg tror ikke det finnes, ja. Ja vel. Det må være et ord som vi har funnet på. Jammen. Men kanskje heller ja, men. Heller det. Men det å være dekket av han som er ordet. Han som er... Han ønsker å være alt i våre liv. Og når vi beveger oss ut, uansett hvordan vi da har det på innsida, om vi har en dårlig dag eller en god dag, så er det ikke oss de møter, men de møter han. Og når de møter han, så vil de alltid bli berørt av himmelen. Så lenge vi bare passer på hjemme hos deg, løfter skjoldet, og så må vi ta på oss hele rustningen. Men det er det han som gir oss kraft. Det som har liksom garderoben hengende der. Vil du ha den her? På tide å bytte garderoben, kanskje? Mm. Det hender at vi har et lite sånn. Så jeg tenker, vet du hva? Jeg har en drakt til deg. Og når du kommer i den drakta der, så når fienden prøver å se deg, så er det meg han ser. Og da rømmer han. Du blir usynlig under dette dekket. For da er det Jesus. Ja. Som den onde møter hver gang han prøver å ta deg. Og det er jo sånn, man skal jo ikke liksom... Det var en tid jeg hadde... Jeg ser ikke på sånt på nå lenger, men det var en tid jeg husker jeg... Vi hadde jo ungdommer, og det var Harry Potter-filmene var veldig populære. Jeg husker at i den ene Harry Potter-filmen der, så var det at de hadde et sånt der teppe. Et sånt pledd, eller hva det var for noe, en sånn greie. Usynlighetskappe, heter det. Sånn at når de da tok dette på seg, så ble de usynlige for fienden. Jeg tenker, det der, det har de rappet fra Bibelen, tenkte jeg. For det er sånn. Når du er under ham, så blir du usynlig. Og når Faderen ser på deg, så ser han bare Jesus Kristus og det fullbrakte verket. Han ser forsoningen, han ser blodet, han ser det. Han ser ikke alt du gjorde gæren. Han ser sin sønn. Som bare står der og dekker deg. Ikke rør. Han er din bodyguard. Nå kunne jeg bare fortsatt skjønne, for nå kjenner jeg at nå er jeg så vidt begynt i innledningen. Nei. Men jeg kjenner, jeg blir så begeistret over dybdene i å kjenne ham og gjøre ham kjent. Det er sånn, når jeg hadde noen sånne nyfreste som sa, hvorfor er det ingen som har fortalt oss det her? Altså, hvorfor er det ingen som har fortalt oss at det finnes en dimensjon av å gå med Gud som er på den måten? Det er på en måte bare hørt at ja, liksom, lille søte Jesus på julaften, og så er det liksom, så blir han tatt opp en gang iblant her og der og sånne ting. Men dette livet i ham, jeg er helt sikker på at det er så attraktivt. At hvis vi bare begynner å vise dette livet, og begynner å fortelle om det, og begynner å disiplere og fortelle om denne dimensjonen på alle måter, så er jeg sikker på at folk vil komme løpende. Se, den Gud dere tjener, han vil jeg ha som min Gud, for han er den eneste levende Gud. Det finnes ingen andre guder. Det livet dere har, det at du faktisk kan ha fred når verden raser, det at du faktisk kan tilgi det som er utilgivelig, det at du kommer med fred der hvor det er ufred, det at du kommer med kjærlighet der folk ikke kjenner seg elsket, det at du kommer og ligner på Jesus, når du kommer med en hånd og du faktisk mennesker kanskje blir reist opp både fra de døde og blir fri fra demoner og blir fri fra sykdommer og alt mulig rart. Jeg visste ikke at dere hadde en Gud som er så over det naturlige. Og jo da, det har vi. Og vi skal ikke bare gjemme oss da inne på bedehuset. For det er når du går ut at du trenger denne rustningen. Du trenger ikke den normalt sett når du går og legger deg. Når du står opp om morgenen, så får du rette på hjelmen. Du kommer deg ut og representerer ham. Har du det bra? Ja, det er bra. Takknemlig for at vi får lov til å skryte av Jesus. Mm.
skryte av han, løfte han opp, ikke bare sånn, uff, det var så smått og dårlig, alt var så fælt. Nei, altså ting var ikke, jeg sa, alt var mye bedre før, nå er det så ille. Nei da, du trenger ikke å gå langt tilbake før du sier at det var mye mer grusomt før. Men det var jo det. Sånn som på Jesu tid. Paulus, da Paulus satt i fengsel, så var det mest populære, det var rett og slett å bruke mennesker som menneskelige fakler for å fyre opp i gården til Herodes og folka. Jeg tror det var litt bedre nå. Ja. Mm. Og under de forholdene forkynte vi evangeliet. Og Gud har nåde med oss. Han har så stor nåde. Under alle forhold, vær alltid glade. Jeg kan ikke noe for det, jeg er glad. Altså, det er sånn, jeg tror jeg er så glad at jeg er frelst. Jeg er så frelst at jeg er glad. Skal du be sammen? Himmelske far, jeg vil takke deg for at vi kan få lov til å skjule oss i deg. Takk, Jesus, for det fullbrakte verket, at vi kan få lov til å gjemme oss i det. Takk at vi er under ditt blod, vi er under ditt navn, vi er under din banner. Vi er dekket av din kjærlighet. Og takk her at din nåde og rettferdighet, den opptukter oss og lærer oss og viser oss. Takk her at det er du som oppdrar oss. Takk her at vi kan få lov til å strekke oss ut etter å leve et liv som ligner mer og mer på sånn som du ville gjort ting. Herre, hjelp oss til å ligne mer på deg. Hjelp oss til å løfte troens skjold og slukke den åndespiler. Hjelp oss til å bare trekke oss unna og skjule oss i deg og la deg ta kampene for oss. Takk her at vi står, dere skal være stille, og Herren skal stride for dere, at det faktisk gjelder en gang iblant. Jeg ber, Hellige Ånd, at du leder bønnelivet vårt. At du legger dine bønner ned i oss, så vi ber lede av din ånd, at det ikke bare er ord, men at det er ord som er salva, en bønner som er salva ifra deg, Herre. Takk, Herre, at den som ber, han får. Så lenge vi ber etter ditt ord, etter din vilje, så får vi det vi ber om. Herre, legg en bønnebyrde ned over oss, Herre. Når vi går inn i lønnekammeret, så har vi ikke bare byrder for oss selv, men vi har byrder som er lette, men som er lagt på oss av deg til å be i ånden. Herre, lær oss og led oss. Vær vår læremester, vær vår rabbuni eller vår rabbi. Lær oss å be, Herre. Lær oss å bære ditt navn, lær oss å bære ditt nærvær. Og lær oss til å holde oss skjult under deg og ikke løpe rundt på egen hånd. Lær oss, Herre, til å virkelig løfte deg opp over oss selv. Sånn at det er deg folk ser. Uansett om vi er på en scene, eller om vi sitter i en stressless, så er det deg folk skal møte når de møter oss. Takk her at ditt banner over dette stedet er kjærlighet. Og takk her at det er mer enn nok. Vi trenger ikke å krangle om det en gang, vi kan bare hente og øse ut av deg, Jesus. Takk for skattene i ordet. At du viser oss og du lærer oss. Og takk her at du er den som kommer med legedom under dine vinger. Uansett om vi er slått av livet, så er du med all din kraft og all din nærhet og all din kjærlighet og all din omsorg som rører menneskelivet. Takk, Herre. Fra morgenen i dag så har jeg vært minnet på denne sangen som Johan, du synger den. Det er jo du som har skrivet den, kanskje, blitt usikker på. Under dine vinger.
Ja. Det er liksom ikke akkurat å spørre seg selv, men det er noen sanger som setter seg helt under beltet. Det er sånn, den har jeg sånn tenkt på siden jeg stod opp i dag. Og denne teksten, så jeg redde meg, kan jeg få lov til å spørre deg på den? Og så er vi så, nå skal ikke jeg overta noe som helst, men du vet, vi er her i forhold til forbønn og sånne type ting og tang. Jeg er jo ikke liksom, jeg vil ikke hause opp masse sånne der forbønnsgreier. Hvis du kjenner at du vil ha forbønn, så ta tak i det. Men vi gir ikke å mase på det. Du vet selv om du trenger det. Hvis du har lyst på det, så får du det. Men lytt til teksten. Den sangen har du sikkert hørt den mange ganger, men bare fortsett å lytte.